Hei! Vi gleder oss til å treffe dere og fortelle om den ekstremt spennende fremtiden som venter oss i rommet. Om bare 20 år blir det mulig å ta en heis fra bakken og ut i verdensrommet. Og allerede i 2024 planlegger SpaceX å sende de første menneskene til Mars og begynne å kolonisere den røde planet. Og kanskje finnes det enda en planet i solsystemet vårt som vi enda ikke har oppdaget. Finnes det flere univers? Noen forskere mener at vårt univers er i ferd med å kollidere med et annet. Om ca. 100 år skal vi sende de første 200 menneskene til et annet solsystem. Finnes det liv andre steder, og når vil vi eventuelt oppnå kontakt? Dette og mye mer får du høre mer om når vi ses om ikke lenge.